Just det. Ja. Någon tog det på knappar. Varså. Det tänker på knappar. Hur ser bracket ut nu? Bracket är där borta, men... Vem är du? Jag ska mot Lavni Luigi. Jag tror varje gång jag... Det är det man ser för att han är borta och fixar pizzan sen, så... Pissa. How long can we go without a meme song? Ja. Då ser det ut som det begynner. Så... Ingen nicknames. Kunde i alla fall kalla sig Jojo. Jag har repet in honom. Jag repeterar. Winners round 2 och losers round 2. Allt fra det är bästa fan. Winners round 2 och losers round 2 och fram till grand finals är bästa fan. Jag får faktiskt spelat det mer än två kamper. Oh shit, jag har fått spelat. Wow. Ja, oj. Okej, då har vi chatten uppe. Så hvis dere har lyst til å dele noen personlige historier, bare kom med de, baby. Oi, hele skjermen her til rot. Det går ikke på det. Nei, det går ikke på det. Det ser ut som ganske likt. Hedlig er det med. Sånn, nå har jeg... Du skal spille mot Nox. Ja, jeg vet, men jeg har lyst til å meme-streame først. Det ser ut som det er veldig likt. Ted har en liten ledelse. Ja. Vi, kanskje vi bør sette denne litt nærmere, så folk kan høre det eller sånn. Ja. Og så smyr den litt sånn. Ja. Sånn, ja, high quality mic. Du høres ut som Bob Ross. Mighty Chuckle ASMR. du høres ut som norske Bob Ross. Meili var bare en glad liten ulykke. La oss lage noen flere tre hvis du roter til som en glad liten ulykke. Så der gjorde Jigglypuff en glad liten backer for han knocket ut... Her er en av vennen min, det er en spurf. Ja, yes! Ja. Og nå som du maler fjellet, skal du bare ha litt gul. Gult fjellet. Ja. Piss yellow. Det er pretty dang, mate. JT. Ja. Dette er så klart nesten like kult som kompetitivt Lego Star Wars. Det er... Hvilken av de? Alle av de. Nei, det beste Lego Star Wars er jo Game Boy Advance-versjonen av det første. Ja! Yes. Pre-rendered. Jeg brukte det. Jeg spilte mye på Nintendo DS. Det var The Complete Saga. The Complete Meme. Nesten like dank som Melee. Eller faktisk mer dank. Ja, men åh! Jigglypuff gjorde glad puffing og slo ut Lego Mario, eller nei, Dr. Mario. Ja, Lego Mario. Ja, nei, det er... Lego Sonic, det finnes. Ja. Lego Minecraft, hvorfor? Minecraft er jo allerede bare et Lego-spill, og nå er Lego, Minecraft. Ja, så kommer Lego Minecraft-spillet ut. Nå er det siste stopp. Nei! Begge. Hva er det? What? Rage quit. Der, 420! Gjett hvem som vinner top tier. Jigglypuff så top tier. Ja, Jigglypuff. Jigglypuff. Plus 1 da. Ja, Jigglypuff er ganske tøff. Ja, det er minus, for eksempel. Ja, jeg kan ikke, men det var bare det du sa, jeg skal legge til på EP1. Dette var spesifikt.
Nå til å ha de riktige detaljene, så roter vi til. Da blir andre verdenskrig om til andre og en halv verdenskrig. Nei, det blir... World War 420. World War C. Ja, nei. Daisy. Daisy. War C. Ja, Daisy skulle vært i Smash. Arma 2. Hon hade säkert bara varit en mod. en Peach clone då. Puff, ta ut... Disrespect! That Marrow. So much respect. Ja, nei... Dr. Mario er bare en dårligere versjon av Luigi. Ok, let's face it. Nei, Dr. Mario er granddad. Hva er Dr. Mario sin greie her, annet enn at han er en Mario? Han er litt treg, men litt sterkere. Ja. Så han er... Ganondorf, bare med Mario. Ja, men Ganondorf er, vet, pisstreg, men han er okay treg. Ok, men Luigi er best wife for 2016. Best husbando. Your taste is shit. The best husbando is always Dr. Mario. Nei. Det er liksom Dr. Luigi. Rohan is best husbando. Jojo. Nah, the poison totally. Diego is a beautiful lizard man. He's best with Bando. Nah. No. 4chan. Yeah, nah. No. Må vi nesten komme litt på matchen, og ikke bare... Ja, men de som ser på kan jo helt klart se... Vi har proffe i chatten, tror jeg. Ja. De vet hva som skjer, vi vet ikke. What's a wave dash? It's when you dash into a wave, I think. det var ganske dank. Jeg vann trener. Hva? Oldest trener. Det er nice. Du vet du kan gjøre det selv oppå. Der, ok. Hva skjedde? Gjør det! Pauser? Det er toxic å pause, liksom. Ja, er ikke sånn at når man pauser, så må man ta et stopp? Det burde vært det. Men... Mr. Gate... ser ut til å not give a shit. Enten det, eller så er det... Så er det Pad som ikke give a shit. Men Pad er jo... Pad er jo Pad. Han er nesten like toxic som meg, liksom. Åh, psyk han ut. Vent. De har sagt at jeg skal gjøre dette her hver gang. Eller når han bruker kappa. Det er ganske... dank. Yeehaw! Ivanko får opp i en spark. Yeehaw! Yes! Åh, der vant visst nok Pad. Er det... Hvilken runde er det? Kanskje...